Siste økt, som vi kan kalle en økt i hvert fall, før Norges sterkste mann skal kåres. Og du har gjort alt riktig med oppkarving i går. Jeg har drukket. Skal fyre hver helg nå frem mot... Så vi trener faktisk senere, fordi du kommer fra jobbreise. God oppladning. Fyring i går. 5 timer i bil i dag. Rett på trening. Ja. Det, nå, dagen i dag så har alle sett denne Mattis sin predictions. Skaper jo litt blest og litt stemning. Er du fornøyd med å være Norges sterkste punker? Ja, fra mitt tidligere liv. Ja, jeg er fornøyd. Ja, det er jo egentlig Alexander som hadde ølkorka i hatten når han var liten, synes jeg. Nei, jeg er happy. Du har ikke vunnet siste plass enda, vel? Nei, jeg går for en sterk 8. plass der nede. Nei, jeg tror nok han har rett i min klasse i bunnstriden i hvert fall. Ja. Det tror jeg. Nei, det blir spennende. Lykke til med siste innspurt. Takk. Du, Kjeggi, har blitt omtalt. Denne rivaliseringen mot Grelland. Ikke noe rivalisering. Alle andre hyper det opp, mens det... Bare i god stemning, det. Ja, etter forrige husfeltrening, så tror du kan hanke inn litt poeng. Jeg får se, det blir spennende. Det blir like gjerne vi å få en kamp på Bøen, selv om det er Bøen, så får vi også en kamp. Ja, Bøen er viktig. God innspurt. Det er bare ett sted å gå fra der, og det er oppover. Ja, hvordan skal du gå ned, da? Nei. Nektar. Ja, du predicted det selv i minus 105. Ja. Nå har du press på deg. Jævlig fornærmet. Er det sånn sølvspray i slekken din? Jeg gidder ikke snakke med media nå. Jævlig lei. Det er media som jeg opplever. Jeg har litt sølvspray til den slekken din. Andrine her rister flasken. Han har faktisk klippet seg til siden, men akkurat rundt øynene bare. Han stusset det litt. Han skal være en pretty boy i gruppen. Nei, men spørg til alvor. Jeg tror du kan vinne stokkmedleyen i din klasse. Og det er jo det som er den store styrketesten. Så det er jo kult å vinne den da. Det er mye rot. Med de øvelsene følger jeg da, altså, jeg er jo glad i sånne øvelser som du er litt lettere å tracke da. Ja. Og så er det jo veldig tilfeldig hvis du skal løfte et objekt, så blir det kanskje sånn at du etterpå blir sittende og tenker, å jeg skulle snudd den steinen, eller fått grep der og der, og da, det er litt sånn old school strongman, men det er jo en litt sånn... Det er vanskelig å predikte da, det er det du sier. Jeg mener at... For eksempel for Heitmann skulle slå Hildesgaard i år, så er det ikke en tradisjonell strongman-konkurranse, så har man fremdeles måtte bevise det til neste år. Men hvis Hildesgaard vinner igjen sitt, hva blir det, 3. år? Hildesgaard vinner 3. nå. Da, ja, hvis han gjør det. Nei, nå. Ok, da i så tilfelle så har han bevist seg i tradisjonell strongman og i denne type strongman. Altså litt mer sånn higher end og litt mer ville ting som har skjedd. Og så har han gjort det med kval og uten kval. Ja. Ja, da har du bevist deg veldig godt, sant? Ja, da har du bevist deg godt. Så den er til deg, Henrik. Veldig bra jobbet. Gleder meg til å spise blautekake med deg. Sammen med Oskar. Gleder meg. Det var veldig seriøs, men... Det var... Du har aldri vært seriøs i ditt liv. Bare bli det. Skuffet over din tredje plass. Og meg da? Jeg er. Du da, ja. Ja, jeg ser det. Du har klart en egen gullnøkkelhank til å samle inn nøkler. Så du kan overta hjemmene dine. Yes. Ja, nei, vi får se. Det blir nok jevnt, men... Har litt å bevise i forhold til i fjor. Ja, men det er jo bedre å bli prediktet lavt. Ja, ja, ja. Absolutt. Absolutt. Så... Men du, det er totalen din i forhold til i fjor. Ja, ja. Så det er jo derfor du er selvsikker.
Narnia. Ja. Det er vanskelig å få med på en prediction. Vi har ikke sett alt som vi har sett opp. Men det er en veldig usikker konkurranse også, sant? Ja. Det er det. Veldig mye som kan skje. Så... Det er mye lettere å måle knebøy med press. Ja. Men å måle en husefell eller et objekt, det blir veldig vanskelig i forkant. Ja. Vanskelig å si at det er sterkeste vinner. Ikke det? Ja, gjør han det. Hvis vi løper om kapp, vinner den sterkeste da. Ja, noe å tenke på. Skriv en kommentar, like del! Hei Fabian. Hei. Hvor har du sovet natt? Det er kult, og i hvert fall i... Jeg blir kidnappet en fyr som heter Shang Tsung. Shang Tsung? Ja. Han gjorde ting. Hva sa han nå? Hva sa han? Jeg gir å se noe til å bli lekende lett. Det er helgen. Det er så lenge siden Max Måte, liksom. Jeg er på fire. Ja. Ja, ikke si, skal vi se. Dårlig forberedelse til å bli lekende. Ja. Snart. Ja. Hvem kommer du for nå? Oi. Det blir da Lasse. Det var så strengt litt på. Da var han jo lei av seg selv. Det var så lite... lite det var jævla tidlig. Altså. Vi tar Lassen senere i dag. Vi tar Lasse senere. Når du, ja. Det var litt tidlig. Det var litt. Ja, på 80 kilo så er det liksom. Ja. Men, når vi er inne på han, jeg er jævla spent på å se hva han får til. Synes han er sterk, jeg. Ja, han har bare blitt bedre og bedre. Han er... Han var ganske... Altså, han var jo 105. Da jeg tok stokk, nei, Apollon, så han var så langt hver gang. Det var ganske gøy. Han bare går bra futt i han da. Og så min kun Alexander. Han har slettet litt med skulder. Jeg snakker, vet du. Ja. Kom an. Vi gjør det så lett som vi vil, Kari. Vi skal nå. Hei, Kari. Det er øltrykk nå. Bra, lag lyft. Han var bra, bra vending. Ja, det går nydelig, ja. Å, bra. Ja, ja da. Ja da. Husk det, god tid. Ja. God tid. Du må bare få samlet luftet før du går på igjen. Sånn ja. Tett i koppen. Luft inn, så holder du den. Imponerende. Lang luft, lang luft. Ikke mist den mot Tommy, støtt den. Hva? Ja, og ja. Okay. Masse. Sånn, ja. Bra. Det er rart en sted. Og pust det mot deg opp. Samme, ja, det er bra. Kom igjen. Ja! Lystet! Yes! Ja! En til. Yes! Fortsett her. Seks er en PR, altså. Sinns, det var sad. Sterke fine reks. Tusen takk. Hva ble det? 6 høst på 100. Er du stolt over gangen din nå? Jeg er veldig stolt. Hvorfor tar du stokk seg? Så bare sier du vil stå og presse seg. Kom her. Hva ligger faen i du? Før deg ut også. Og jeg skal se. Ja. Ja, det er bra. Kriger. Ja, det er sikkert. Samt og sterk av meg. Jeg er veldig god. Tror du skjegget ditt blir liksom, hvis du identifiserer deg som kvinne, så tror du det blir et problem? Nei. Nei. Det er greit. Luft inn, så presser du bak. Ja! Ja, den var bra. Kom igjen! Fy
første rappen der var unødvendig tung. Jeg begynte å puste på stoppen her, og så hadde jeg ikke noe luft. Ja, jeg så det, men det var derfor jeg sa lag litt luft. Så, altså, du må skape andre det. Rappen også holdt pusten fra klinen. Ja. Ja, men hvor tid puster du? Puster du en gang nede? Ja, vanligvis. Jeg tror jeg puster i fang. Jeg holder pusten her, for å ta en ny pust der. Ja. For jeg sitter ikke lenge her nede. Nei. Så jeg pleier prøve å unngå å puste. I så fall bare en liten, men nå ble det sånn litt store. Det verste er å være flat på toppen, hvis du lar han hakke deg. At han kommer ned på brystet. Du må liksom skape en hylle. Jeg mister bare mer og mer. Siden starten, jeg tror kanskje noen i minus 90 vinner over alle i åpen. Brunner, det har litt å gjøre med kroppssammensetning, hvordan du går med denne, sant? Ja. Mye masse, så trykker han imot. Han får jo elementene mye tettere til kjernepunktet, når han ikke har så mye masse ut fra skjelettet, vet du. Ja, så tror jeg kanskje vektene må være tyngre for at ja. For eksempel din styrke skal komme frem, eller? Stemmer det. Sånn som den vanvittige armstyrken til Heitmann og sånn, på en 200 kilo og sånn. Ja. Da er det liksom, da henger han i de bissene. Men absolutt. Det blir kanskje lett. Du har den. Hips! Ja! Bra, gå! Du klarer det. Yes! Mer. Yes! Du er sterk i dag, kom an. Dritbar. Kom an. Kom! Litt. Ja, god kjent. Det er bra. Kom an, dette er bra! Kom igjen! Det er sinnssykt bra, kom an! Nå gjør du jobben. Dette er bra. Kom an, du har den. Ikke på trening. Du begynner å syre meg, eller i baksiden, sant? Det var veldig sterkt. Det er bra. Det er akkurat hva jeg skal gjøre nå. Ja, du må bare håndtere deg. Kom an! Yes! Kom igjen! Yes! Ny bedrelse! Kom igjen! Kom an! Ja. Forbi hund! Forbi hund! Fortsett! Fortsett! Det har du han. Fullfør! Bra, Sam! Fullfør! Bra. Bra jobbet. Hva skjer nå, Knut? Jeg skal gjøre min Achilles-hæl-event. Jeg har hatt god progresjon, men
ikke god nok. Jeg skulle hatt en måned til i hvert fall, men bare gi gass. Håper på at Stein er litt verre for folk enn der han er på trening, sånn at jeg ikke nødt til å gå så langt. Kan du i hvert fall si at dette oppsettet her er seigt? Ja. Her er det. Noen med den sekken oppe er det så vanvittig knallhardt. Så man skal få grep. Jeg trenger mer vekt. 200 kilo. Oi. Skal gå like langt. Oi. Fikk aldri sett hva jeg var god for. VPC. Ja, men det er for lett. Jeg får jo pump. Ja. Jeg får pump før jeg er trøtt. Alt for tidlig. Det var siste sjanse. Siste strongman-økt som er verdt å filme. Sinnssyk progresjon i weak events, og relativt god progresjon i strong events på samtlige. Sykt imponert over han med fin sveis. Takk. Sinnssyk progresjon. Jeg sikter litt på å få kommentarer som ikke bare går på håret da. For jeg vet at jeg er som en slags sånn modell, men jeg løfter jo greit også. Ja, det er rått. Ja, det. I dag er jeg fornøyd altså. Tøen er litt off i dag, men det er bedre å være dårlig i dag. Altså forkjølt. En off tøen på NSM. Mm-hmm. Så ikke sov. Ikke sov. Ja, vi har to i hele uken, Knut. På skjegget. Man skal ta grillene. Ja, stille. Ja, ja, ja. Takk for nå. Husk å støtte kanalen, for det at jeg kommer til å filme NSM med mitt hjelpemanns-crew. Så da må vi ha mest mulig blest på denne kanalen her, så takk for det. Så følg med.